Velkommen alle sammen. Velkommen til DNVAs digitale møte, som i dag har titlen «Hvordan kan forskning være med på å skape tillit i samfunnet?». Mitt navn Camilla Serkansen. Jeg professor i filosofi og for tiden direktør for Center for Advanced Study. Og i kveld har jeg da gleden av å lede dette møtet. Jeg skal straks si litt mer om møtets tema og om våre bidragsytere. Men først vil jeg gi ordet til Hans Petter Graver, preses i Den norske vitenskapsakademi. Tusen takk, Camilla, og god kveld til alle sammen. Det er et spennende og viktig tema som står på dagsorden for akademimøtet i dag. Dette med tillit i samfunnet er jo viktig generelt for hvordan samfunnet fungerer. Tillit til vitenskapen er viktig for oss som driver med vitenskap, men det er jo også viktig for hvordan tilliten i samfunnet generelt er. Vi vet jo at i en situasjon som vi står overfor nå, så forandres tilliten. Ofte i denne typen smittsomme sykdommer så øker folks tillit til myndighetene. Men tilliten mellom folk, den synker, folk blir mer mistroiske. Og det beste botemiddelet mot tillit, det er jo kunnskap. Og kunnskap, det er det som er vår business, så å si. Så jeg gleder meg veldig til denne kvelden, både å høre Leonora og Neil, som vi dessverre da ikke kunne bringe til akademiet. Men den nest beste løsningen er jo at vi har fått henne eksklusivt til å snakke om disse spørsmålene. Og dette er det da Camilla som skal lose oss gjennom. Så tusen takk, Camilla, for at du leder dette møtet, og velkommen til dere alle, og velkommen til en spennende kveld. Takk for det, Hans Petter. Ja, bakgrunnen for dette møtet, det har jo nå preses allerede sagt litt om, men det er nok så opplagt at tillit er et av samfunnets viktigste forutsetninger. Likevel så er ikke all tillit det man kan kalle god tillit. Målet må jo være at vi har mest mulig tillit til påstander som er sanne, og at vi navigerer etter verdier som det er verdt å følge. Men hvordan avgjør vi hva som er sant, og hva som er godt, og hva som er rett? Og hvordan oppnår vi at det er dette de fleste av oss tror på og lar oss lede av? Mange budskap kan jo fremstå som troverdige, på tross av at det inneholder usannheter og fører helt galt av sted. Og mange velbegrunnete påstander kan, som vi vet, avvises som fake news. ALEA, som er en internasjonal sammenslutning av vitenskapsakademier, har tatt opp spørsmål om forholdet mellom sannhet, tillit og ekspertise i forskning og offentlighet. Sentrale temaer er blant annet mulig tap av tillit til vitenskapelige funn, og spørsmål om hvordan kunnskap kan og bør kommuniseres. Arbeidsgruppen var ledet av den kjente britiske filosofen Honora O'Neill, professor emerita i filosofi ved University of Cambridge. I 2017 ble jo O'Neill godt kjent i Norge da hun mottok Holbergprisen for fremragende og innflytelsesrike arbeider innen etikk, politisk filosofi, bioetikk og nettopp tillit. Og Den norske vitenskapsakademi hadde vært så heldig at i mangel av å kunne få Honora O'Neill hit personlig, så har de fått arrangert et intervju med O'Neill som vi nå skal vise. Og intervjuer er forfatter og vitenskapsjournalist Vivienne Perry. Så da setter vi over til visning av intervjuet som varer litt over 30 minutter. Hello, I'm Vivienne Perry. I'm a science writer and broadcaster. And our guest today is Honora O'Neill. Baroness O'Neill is a renowned philosopher. She is a past principal of Newnham College at Cambridge. And as Norwegians will know well, she's a recipient of the 2017 Holberg Prize. What she's best known for, of course, is as a philosopher and a renowned philosopher, particularly looking at work on trust and trustworthiness. So no better person to have as a chair of the ALEA, that's the All European Academies Working Group on Truth, Trust and Expertise.
Central themes of that group's work included the alleged loss of trust in science and evidence, and how valid knowledge should be acquired and communicated. Alea produced three reports, and you can find them all on their website. Now, trust in science is a central issue for us all, and no more so than in the midst of a pandemic. But trust in science is threatened by polarization, by populism, by denialism, by diminishing respect for traditional systems of checks and balances that conflate data, anecdote, and conspiracy. How then do we adapt to the demands of 21st century's communication landscape, whilst at the same time securing its traditional pillars of trustworthiness? Anora, let's start with the apparent contradiction we have. Empirically, trust in scientists has not fallen. In fact, they remain amongst the most trusted individuals. Yet distrust towards science is on the rise. How do we explain that? I think it's very hard to explain. People who rely on complicated science and complicated technologies claim they don't trust what they hear. But the question is, what are people hearing? What is the distribution of information becoming now that leads people sometimes, quite often in fact, to say that they don't believe something? And of course, this is nowhere better illustrated than in the discussions that are going on about the hung American election at present, which is extreme. And I think one of the hard things to tell is, why are people willing, or indeed quite keen sometimes, to say that they don't trust this or that when they do trust something else? And I suppose that people feel that they can change the evidence by denying the evidence. That seems to me a much more potent thing than it used to be. So we've seen many, many different phenomena all coming together to create this kind of vortex that we have now. Just briefly, before we start to think about what the solutions might be, let's just try and understand how we've come to this point. What are the chief drivers, do you think? I think one of the chief drivers is indeed the emergence of the online world of great complexity. Because if you think about, why do you trust things that you meet every day in your life? You trust them because you know where it comes from. You know the provenance. You know that old so-and-so at the other end of the village tells tall stories. So you don't trust him very much, or you laugh and put it aside. But equally, it gets harder when you don't know the provenance of a great deal of the content that you encounter. So people encounter stuff online, and instead of saying, oh, that's old so-and-so, wouldn't trust him, they say, well, that's rather nice, I'd rather like that to be true. Is it true? Well, it seems to come from some very authoritative seeming website or source. Of course it's true. And so we have the rise of conspiracy theories in a way that we have always had a bit of, but we've got it much more these days. And we have people who are in positions of influence and authority in some cases, not most cases, saying that they actually believe this stuff. And that's been enhanced, of course, by the way that the digital media personalizes feeds and the way in which you can like stuff sent from friends. So in all human societies, we trust our friends more, exactly as you've described. We trust our friends more than others. So the way that social media is designed actually encourages this. It does. And when you actually look at the control of what people receive, of course, it is not from their friends. It is from all sorts of sources that they cannot identify. Everybody thinks, that's a very treacherous phrase, isn't it? Everybody
believes such and such. As soon as we're told everybody believes such and such, we think, oh yes, there must be something to it. But of course, it's easy to say everybody believes such and such without having a clue whether they do believe it or they don't believe it. And one of the big issues for science is that it requires mediation. You know, science is very complex, and it always has to be mediated, and usually through a variety of media sources, which in themselves have traditionally been subject to checks and balances. You know, as a science journalist myself, I have to check stuff. I have to make sure that it's correct. I can be sacked if it's not right. But we've lost a lot of those checks and balances, and science is still reliant on media in order to interpret it. I'd want to draw a distinction, Vivian, here between old media and new media. With old media, on the whole, things were rather slow, and you knew what you were getting, and that you knew, and you still know if it's a newspaper, this or that newspaper has this or that political angle, or it's very good on this, it's not so good on that. Now you're getting stuff from you know not whom, and you know not where, and we have substituted for the old intermediaries, boring people like editors and librarians and proofreaders and all sorts of people like that, and may I say journalists, including science journalists. For them we substitute people whom we cannot identify, and we permit the powerful people who organize the online world to hide behind a cloak of anonymity. And also that's reinforced by the business models of the big tech giants. Yes, yes, absolutely. And they have control over algorithms that can target messages to particular audiences without those audiences being aware that they are getting a different message from some other audience. And essentially it's an advertising model, isn't it? Yes. I have nothing against advertising, but when I look at print advertising, I see an imprint. There it is. I know roughly who paid for it and where I could complain if something was inaccurate. With online content, you don't generally get that. And it does create these echo chambers where people hear what they want to hear. And again, it's reinforced by likes on social media that come from friends. So it's all a reinforcing process. Yes. Constantly. And you're right. You can end up with people in an echo chamber and really believing. These people are not dishonest when they believe it. They really believe it. But it is, on the other hand, not the case that they've had a balanced or sufficient range of the evidence. And then we get this denialism come in. I mean, and it's quite a different sort of denialism. You know, climate change denialism is quite a lot of those people come up with the famous phrase alternative facts, and they try and stick within that very much because they kind of want their facts to be taken seriously. Whereas there's another whole empire of denialism where things are rejected completely. And that's very, very difficult for science to counter. I think it is. And look, take something narrower than climate change. Take the anti-vaccination movement, which after all has been very influential and has done quite a lot of harm. Now, the facts about vaccination are reasonably complicated, and people do have to understand that there are some children with certain health conditions for whom a vaccination might indeed pose a risk. But for the child that doesn't have that health condition, then the vaccination is a protection. And so we hope, of course, that at the end of this pandemic, there will be a vaccination that is a protection, but we have to wait a while. But anti-vaxxers are absolutely adamant. What I find interesting is that people who have really seen the disease concerned are
more aware of the importance of vaccination. So I have seen, I'm sure many of you have seen, pictures of people carrying their children across the mountains to get them vaccinated in Afghanistan or Pakistan. Meanwhile, somebody who lives in the Western world and has access to many sources has never seen a case of measles, for example, does not know that measles can be a lethal disease, that a child can be left blind or deaf or dead. And so they think it's a trivial matter. Nothing beats seeing the reality, as we have learnt during the pandemic from people who say, I used to think it was all a hoax. Now I've seen my friend die, I realise it isn't. In some senses, social media should have been an enormous boost for science, because in some ways it's democratised knowledge. Anybody can search for any information and find it. And isn't that a good thing? Well, I think when it is genuinely information, it's a wonderful thing. I'm a great admirer of Wikipedia. Wikipedia, we have to remember, however, is a not-for-profit organization, which is why people donate to support it. But although there are items on Wikipedia that are unreliable, there are many that are very informative, very well organized, very well written. So that is an example of the successful democratization of knowledge. But I'm afraid that what's going on in other arenas isn't so good an example, because the way in which the contributions are selected, or the algorithms that are used to redistribute information, are controlled by people with other interests. Traditionally, we rely on those kind of pillars of trust, you know, autonomy and transparency and accountability. And those are the kind of guiding pillars. But what can we do to change the way that those pillars are, just kind of reinvent them, as it were, for a 21st century media landscape? I mean, I know one of the things that particularly interests you is transparency, because we've become ever more accountable and open in science. You know, we want people to see what we're doing in science. We want to make journals open access, all those kinds of things. And in some ways, we've never been more observable and transparent than we are now. So why hasn't that led to more trust? Well, transparency is a much, I think, narrower way of running a system than is needed. Transparency is good because information is put in the public domain. And that's very useful for people who have the time and the expertise to go and look for the information, and they'll find it. But it's a model that doesn't really generalize, because most of us don't have the time to look everything up. Most of us don't have the expertise to understand it. Transparency, if you like, is relatively cheap. I'm not against it, but I think it's a mistake to believe that it is sufficient. It certainly isn't helping to rebuild trust, because the people who don't trust do not find the content that's been put in the public domain. So I wouldn't abolish transparency, but I think we need some other things that will strengthen people's ability to know the source of what they're reading or seeing online. And that, I think, has in the end to be the equivalent of the imprint. So you know with the print advertisement where it came from. You don't know, if you're being told something online, where it came from. But we're right in the middle of the cliffhanger that is the American election. I mean, if somebody who's a supporter of Donald Trump receives something that, you know, purports to be from Donald Trump, or, you know, the Republican Party, or indeed any other political party that they are affiliated to, how do they really know that that's exactly where it has come from? Well, they don't. I mean, that is the
the extraordinary thing. They simply don't know. At present, we don't have this an adequate system of imprints. Now, of course, reputation matters. So careful politicians would take care to be seen saying in their own words, and I've been looking at how carefully Mr. Biden makes certain claims and doesn't make other claims. It is a contrast with the more advertising approach that Mr. Trump takes. So we have science, which is facing, on the one hand, this, you know, this call for to be out there, to be communicating more. We are concerned by the change in media because we don't really know how to deal with that. How can we best bolster science so that it's not buffeted by all these different media landscapes, the changes in them, and people's attitudes? How can we do that when we're relying on the media to get our message out there? Well, I think that the print media contains some responsible newspapers, and most of us know which they are in our societies. We know that we would trust the science correspondent in such and such a newspaper. We know that another newspaper prefers to be sensational, and we wouldn't take it too seriously. We regard it as a bit of froth. It's much harder to do that with online sources because they are anonymous. And my view is that the anonymity is more the problem because the anonymity gives a cloak to liars. So we unmask people, but even if we unmask people, sometimes people's denialism is almost a belief system. So the fact that they're unmasked may not actually make a difference. I think that's true, and I've been reading a bit about conspiracy theories, and it is an extraordinary thing that in our highly technocratic age, the conspiracy theory flourishes. And of course, that doesn't mean everybody entertains it, but some of the people who believe conspiracy theories have discovered that they can ensure that their messages reach an incredible number of people, and they feel greatly empowered by being able to spread their conspiracy. So they don't think of it as a conspiracy. They think that they have a long story about how the establishment are simply telling lots of lies. Yes, they're covering up. That's and whatever you come up with, they say, ah, that's proof that it really is. Yes, a conspiracy. Yes. So you can't win. Now, traditionally, science has got out of these sort of jams by calls for greater levels of education. But science is inherently extremely complex, and there are some areas of science which will never be able to be explained in a way that everybody can understand. It is simply too complex. So therefore, we have to trust in people that their expertise is you know, validated and warranted. Where can we go in terms of education? Because clearly we're not able to educate everybody at science. That's just a pipe dream. What education can we do? I think we can educate people to be just a bit careful in assuming that because they read it, as we used to say, in black and white, therefore it's true or there's something to it and the rest of it. We can educate people to be open-minded a bit. I'm set great store by open-mindedness, and when somebody can't even take the time to listen to the other position, that's quite dangerous ground to be on. But the world is becoming far more polarized. It's a great concern. I mean, we see it in the UK, and we've certainly seen it in the US in a really very alarming way. That kind of polarization is very, very difficult to overcome. And certainly people are not willing to listen to the other side.
No, and people don't like listening to things that are disagreeable. And so I think one of the things that I would generally try to do, this goes for sort of private life too, try to lower the temperature. Try get onto a topic that is not so divisive. Do not poke fun or polarize more. Try simply to get people onto terrain where they can actually engage with others. A lot of science is not contested. It's not controversial. And there are many areas of science in which the public wants to be engaged. Cosmology, for instance, dinosaurs. You know, there are things that are universally appealing. But there are other areas of science, and they're very important areas, that are contested. You've already mentioned vaccines. There's climate change. There are other areas, energy provision, where facts are contested. How do we build trust in those specific areas which are very contested and which for policymakers are extraordinarily important in the development of their countries? I think that I would start not by trying to take on the very big questions of climate change, but try to get people, for example, knowing that we have now moved, this is particularly clear from the examples of Norway and the UK, that generating electricity by solar and wind is cheaper. Now that is something that people may like to hear because they want it to be cheap, but on the other hand, it's not something that will be lead people to think, oh well, we must have carbon-based energy sources. What I wanted to say is that if I'm going to persuade somebody to take climate change seriously, perhaps I shouldn't start with the big questions because they're very complicated and interlinked. Perhaps I should start by trying to get them enthusiastic about electric cars, trying to get them to see that solar generation is cheaper where they live than fossil fuel generation, or that wind power is cheaper where they are. Once people have a grip on quite concrete things that affect their lives, I think they're more likely to feel secure enough to think about other things. That strikes me, Inora, that part of this is about science understanding where people are coming from. In other words, putting themselves in their shoes. And that means a lot more direct contact between scientists and citizens in order for scientists to understand where the citizens, what their needs are and what they think is important. I'm sure that's true. And at the same time, not everybody's going to engage on every front there. Some things strike some people, some things strike other people. I remember having great difficulty as a small girl trying to persuade one of my grandmothers how a steam engine worked. She regarded them as really rather miraculous, which is pretty odd because she was born well into the age of steam, but she never got her mind around how the things worked. So I failed, by the way. But that sort of thing is important, that you take it down to something quite concrete, quite comprehensible, and some people will succeed. So some people are very good at that, and that's why actually science communicators have come to the fore, because they're good at doing that explanatory work. How does science increase trust by making more use of communicators to get across those important points in particularly contested areas? Well, I think one thing is to try and have discussions between people who do disagree, but not between the extremes. And I'm afraid there is a temptation in some parts of the media to think that setting up a debate between a climate change denier
and somebody who thinks that climate change is imminent and catastrophic would be more vivid, more exciting, would get more attention. Well, it might, but it might not get the right sort of attention. Whereas getting people to discuss the everyday things, like whether to buy a hybrid car, may be more successful. And certainly this deliberative dialogue is something that we're seeing much more of. I mean, for instance, in Ireland, in the very contested area of abortion, you know, that their citizens' dialogue actually made an enormous amount of difference in changing the law. So maybe that's an area that science and policymakers can work on together to, you know, develop these deliberative dialogue exercises. Is that a potent weapon in our war to increase? Well, I have taken part in some deliberative dialogues, and I think they're great for the people who take part. But the Irish one was, after all, a national organized on a national basis, and that cannot be done for everything for all sorts of reasons, not least cost, and people have limited time and energy and so on. So I think one has to be very careful before advocating huge deliberative exercises and know that it's the right time, and that a review of the things people believe to be true could be heard. It won't work for everything. I don't, for example, think it would work for certain political things at the moment. Now, we've talked about trust a lot. What we haven't talked about so much is something that I know is very important to you, is trustworthiness. The two are different. Explain to me, first of all, the difference between trust and trustworthiness. Well, if I trust someone, I am making the judgment they are trustworthy, but they might not be. They might be untrustworthy, and then I've got misplaced trust. So I think the key thing to think about is what happens when people trust somebody who lets them down, trust somebody who's untrustworthy. That's the catastrophe we want to avoid. So what we want to do is to align trust with trustworthiness, to target it well. The intelligent placing of trust is what really matters to people. And sometimes we don't have the evidence, and that can be difficult. But sometimes we do have the evidence. And so in everyday life, we're on the whole quite good at placing and refusing trust. But you get back to what I was saying about not knowing the provenance of certain claims. And then you don't know, should I trust them? Should I not trust them? And what we should do is to make it relatively easy for people to find out where they could get a bit more evidence. And it's no good doing that by having evidence all of one sort. One's got to have, as it were, some discussion in the middle area where there is legitimate, a legitimate case for disagreement. And do scientists need to be a little bolder in being happy to discuss things that actually don't make them very comfortable, where there is evidence which is perhaps not terribly helpful to their cause? So you see, for instance, in vaccine research, that scientists in that area are very unwilling to discuss bits of research that they think might be held against them, as it were, or used as a weapon against them. But in fact, the more they do that, the worse the situation becomes. So how do we embolden scientists to in the name of trust? I know I sound extremely boring, but I do think that it helps to go for the middle ground, go for the area where a scientist will be willing to say, look, I don't think we have yet very good evidence about this or that. In a way, that has worked during the pandemic when President Trump and others started proposing certain cures that are not going to work. I think the scientific riposte was
reasonably robust and reasonably effective, that we haven't had many cases of people poisoning themselves by drinking bleach, but we have had a few, and that is awful. Yes, indeed. And I think we're talking several strands here in our quest to develop trustworthiness. Yes. So we are talking about scientists being willing to admit to uncertainty, for a start, and to say, I don't know, in an honest way. I mean, that's part of it. And that gives one far more confidence, doesn't it? When people say, you know, I'm not entirely sure about that. This I know, this I don't know. That gives much more confidence than the person who claims to know more than they actually know. So that's part of it. How about the integrity side of it? Because one of the things that's undermined trust has been the difficulties with researchers, you know, getting things wrong and then covering it up. So science needs to act very quickly, doesn't it, to maintain trust when they discover a breach of integrity. I think that one of the things about scientists is that they are absolutely fierce on that, and people lose their jobs if they fake evidence, for example. This is not the case with politicians. But in fact, I believe that the rigor, and you and I in the past have had a lot of discussions of this, the rigor with which the scientific community polices the journals and gets rid of people who fake evidence is tremendously important. And rather than hiding it, one should make it public that we don't tolerate liars in science. It's a very important principle. And should we also take the same view as a science community with regard to predatory journals? Because in science, that's also undermining integrity. I mean, I've been asked the last couple of days even to supply an esteemed author on volcanology. I can say I know nothing about volcanology, but I was asked to contribute a paper on volcanology. So this is one of the lesser things that has happened with the open access revolution that the digital technology enables, that we have all sorts of bogus journals. And and like you, I'm approached not daily, but certainly weekly, with requests to submit articles to journals that I wouldn't dream of submitting articles to, and that may not exist. Of course, the reason is that the flow of money now is from the author or the author's employing university to the journal, not as used to be from the subscriber and the libraries to the journal. So that we've reversed the financial model, and I think it's been extremely damaging. And like you, I spend a lot of time being very careful not to support what I believe to be bogus journals, but I can't stop them sending me emails on an almost daily basis. So there's a bit here, as we go forward in this really radically changed environment, there's a bit here about science putting its own house in order, chasing out bad practice, research integrity being a very important feature of that. And there's a bit then also about the consumer of science being very sharp on establishing the provenance of information. How do we make that easier for people? How do we facilitate people knowing that a source is trustworthy? It's quite complicated, and it has occurred to me that we could do rather more by having rankings of journals, because scientists in a given field know absolutely these journals I would love to be able to publish in, and these other journals I wouldn't be seeing dead publishing in them. So that if you know your field, you can tell which is a reputable source and which is not a reputable source. But I don't think it's widely known at present.
and some of these journals, of course, have very inviting titles. And being skeptical, I think, is one of your top things that we all need to do. To be skeptical, but not dismissive, because I think it's very important. One of the things I like to say is, tell me more. And when somebody is promoting something that you think is probably not well grounded, you ask them, tell me more. Where did you read about it? What was the experiment they did? Or what was the evidence? Was it strong evidence? One can ask these questions. Having been involved as the chair of the ALEA group, what do you think is the single most important thing for science to do in order to be trusted? And we're talking on an academic level now, particularly with regard to the media and, you know, the intermediaries that science is forced to use because of its complexity. It's extremely difficult because the traditional intermediaries, the ones we trusted, were the editors of journals, the referees for journals. The new intermediaries aren't that sort of thing. They are the tech companies. And so I think one can do little more than to ask those sharp questions. What's the source? Where did we get it? And I don't mean ask them in a sharp way, but in a gentle way. Are they a reliable journal? Are they a well-regarded journal? But it's slow. And I fear that most of the answers I'm giving to your questions are things that take time and, dare I say, require trust building. Now, I would, of course, deride trust building that is not premised on trustworthiness. I think it's an appalling thing that we live in a society in which so many campaigning organizations, whether advertising or political, try to get the trust without bothering to be trustworthy. But that, on the whole, is what we need to do. And trustworthiness comes slowly, but whereas trust, it appears with some people at least, is given in an instant. Nora, it's always an enormous pleasure talking to you. I think we really do have a mountain to climb. And I think science needs to work with the media and indeed with tech companies to try and ensure that trustworthiness that actually the world depends on for the solution of its many problems is maintained and increased. And we can't beat it into people with education. We have to work at it long and hard, and it's a difficult road. But Nora, thank you so much for talking to us today. It's been much appreciated. It's always a pleasure to talk, and these are important topics. I've greatly enjoyed it. Det som er interessant med dette intervjuet er at O'Neill gjør her det hun har gjort for så vidt lenge. Hun flytter eller prøver å flytte oppmerksomheten vår fra det velkjente fenomenet tillit, som jo alle er enige om at det er veldig viktig lim i samfunnet. Og flytte oppmerksomheten fra tillit til grunnlaget for tillit. Altså det hun er veldig opptatt av at det er ikke nok at folk har tillit til noe, det må jo være en god grunn til at vi har tillit til det vi har tillit til. Og malplassert tillit, det blir på mange måter opphavet til blant annet vitenskapsskeptisisme. Og i dette intervjuet så ser vi jo da hvordan hun delvis prøver å diagnostisere dette opphavet til malplassert tillit og vitenskapsskeptisisme. Og delvis så prøver hun å, sammen med Perry, å diskutere seg frem til hva som kan være en god medisin mot den typen malplassert tillit. Så jeg skal bare si veldig kort om det før jeg gir ordet til og først presenterer våre to panelinnledere. Og diagnosen som vi ser i dette foredraget er jo først og fremst det at hun spør seg hvem er det vi egentlig tror på? Og svaret på det er at vi tror mest på dem
vi allerede kjenner. Det virker som en psykologisk analyse som relativt korrekt. Og vi tror i hvert fall på disse, dersom vi ikke allerede har avslørt dem, som dårlige eller upålitelige kilder. Og derfra så flytter hun til det hun tenker et hovedproblem i den såkalt nyere tid, nemlig at vi har disse nye sosiale mediene som skjuler hvem kilden er. De fremstår som om de er nære, mens de egentlig er anonyme. Og disse kildene, de lager ekkokamre, som forsterker da den opplevelsen vi har at det er noen kjente, og ikke bare er det noen kjente, det er liksom alle som mener det samme. Og derfor så får de enorm påvirkningskraft på oss. Og i tillegg så er det dette da i motsetning til vanlige gamle trykte medier med et redaksjonelt ansvar, så er disse nye mediene basert på en forretningsmodell som bidrar til å utviske skillet mellom redaksjonelt stoff og reklame, og mellom sannhet og propaganda. Og så har hun da en del ideer om hva som kan være medisinen mot dette her, som hun sier åpenhet og tilgjengelighet, eller transparency. Det er i og for seg bra, men det er ikke nok. Fordi man må få folk til å forstå at den beste garantien for sannhet, det er å vite hva slags kilde som står bak den. For hvis vi skal ha grunn til å ha tillit til det som hevdes, så betyr det rett og slett noe hvem som har sagt det, og hvilke prosesser som ligger til grunn for disse påstandene, for eksempel om det er gode vitenskapelige prosesser. Og så betyr det da i tillegg selvfølgelig at man klarer å forstå hva det er som sies, og at man til en viss grad i hvert fall kan være i stand til å vurdere dette selv på en kritisk måte. Og det er nettopp fordi at vitenskap er så komplisert og forutsetter så mye, at det vil være lett å manipulere og villede i saker som forutsetter mye vitenskapelig kompetanse. Så etter hvert som intervjuet går, så går det jo litt, kanskje i litt mange retninger, hvis jeg skal være litt kritisk. Det kan vi komme tilbake til i panelet. For det skrever nok litt mellom en håndstrekning ut til brukermedvirkning i vitenskapen på den ene siden, og på den andre siden en ganske elitistisk syn på verdien av rangering av tidsskrifter, for eksempel. Og det er ikke så helt lett for meg å se helt hvordan hun tenker at disse forskjellige medisinene egentlig skal la seg kombinere. Det var kort noen kommentarer fra meg. Nå vil jeg gjerne presentere våre to innledere til debatten. Vi har med oss fra Bergen Silje Ombø Langvatn. Hun er postdoktor i politisk filosofi ved Senter for vitenskapsteori på Universitetet i Bergen, og førstelektor med ansvar for forskerutdanningen i vitenskapsteori og etikk for PhD-stipendiat ved Det humanistiske fakultet. Hei Silje, jeg ser deg der. Hyggelig å se deg der. Hun har tidligere vært forsker på EU-prosjektet Value Isobars og postdoktor ved Pluricorps Universitetet i Oslo, et SFF. Og hennes avhandling var om Rawls politiske liberalisme og ideal om offentlig begrunnelse. Så jeg er sikker på at Silje har mye å komme med til dette intervjuet. Og i senere år har Silje forsket på legitimitetsbegrepet og internasjonale domstolers legitimitet. Og sammen med Katrine Holst har hun også jobbet med spørsmål knyttet til deskriptiv representasjon i domstoler, og spørsmål om hvorvidt eksperter som bidrar i styringsprosesser blir tilstrekkelig ansvarliggjort. Og vår andre innleder for panelet i dag er Knut Olav Åmås, som er direktør i Stiftelsen Fritt Ord siden september 2014. Han har hovedfag i filosofi og en doktor filosofgrad i medievitenskap, og er spaltist i Aftenposten annenhver uke, og antagelig veldig godt kjent blant oss alle. Knut Olav var redaktør i Universitetsforlaget fra 1996 til 2000, redaktør i Samtiden fra 2001 til 2006, og kultur- og debattredaktør i Aftenposten 2006 til 2013, og statssekretær i Kulturdepartementet et år etter det. Åmås har redigert, skrevet og oversatt ikke mindre 20 bøker. Den siste er Dette er Norge, 100 kommentarer og samtaler. Og Åmås fikk den store journalistprisen i 2007 og gullpennen i 2019.
Da tror jeg at jeg skal gi ordet først til deg, Knut Olav. Og du skal ha et forberedt innlegg på ja, mellom 7 og 10 minutter, står det i min kjøreplan. Og når Knut Olav er ferdig, så går vi rett videre til deg, Silje. Og så skal jeg prøve å fange opp tråden fra dere begge, og se om vi kan få en liten diskusjon. Og så kommer det vel forhåpentligvis også noen spørsmål fra salen. Tusen takk, Camilla, for at jeg er blitt invitert til å kommentere litt omkring temaet tillit og forskning i samfunnet. Jeg har altså fulgt Forsknings-Norge fra litt ulike synsvinkler de siste par-tre tiårene. Skrevet ganske mange kommentarer om forskning. Jeg var faktisk den første forskningsredaktør i Aftenposten. Dessverre også den siste, foreløpig, får jeg håpefullt si. Og ser også Forsknings-Norge fra litt andre synsvinkler, som styreleder i universitets- og høyskolesektorens kanskje største formidlingsprosjekt, nemlig Store norske leksikon. Og også som medlem av juryen for Forskningsrådet sin store formidlingspris, der vi får tilgang til veldig mange gode prosjekter. Ellers er jeg også styremedlem i Holbergprisen. Men det er som en slags observatør for eller fra allmennheten jeg drister meg til å si noe om hvordan forskningen framstår i det norske samfunnet. Beklager forresten at jeg har en liten rusten stemme. Det er, så vidt jeg vet, ikke koronarelatert. Bare gammel rustenhet. Jeg synes at intervjuet vi har sett er en ganske god samtale som er innom en rekke viktige spørsmål på en klar, opplysende og stimulerende måte. Og det er noe som er litt fascinerende ved det. Og Nora O'Neill svarer poengtert og presist det meste av tiden. Og så stopper hun når hun har sagt akkurat nok. Og her kunne mange ha noe å lære, muligens. Og O'Neill peker blant annet på den tvetydige situasjonen vi har nå, med fortsatt høyt tillitsnivå når det gjelder forskere som profesjon og yrkesgrupper, men over tid muligens noe stigende mistillit til forskningen og en del av forskningens resultater, spesielt knyttet til politisk følsomme temaer. Ja, det er ganske slående i hvor høy grad ideologisk og politisk strid for tida også er blitt en kamp om selve kunnskapen og produksjonen av kunnskap. Fakta er blitt lett antennelige på stadig flere områder, og kampen for å etablere fakta er altså i seg selv blitt en ideologisk eller økonomisk maktkamp. Accountability og transparency er viktige faktorer for Nora O'Neill når det gjelder tillit i denne situasjonen. Men hvorfor virker ikke disse størrelsene, disse strategiene uten videre, accountability, transparency? Ja, jeg lar være å oversette nå fordi jeg er litt usikker på nøyaktig oversettelse. Vel, altså hvorfor virker ikke dette uten videre? Vel, de som nærer mistillit til forskningsresultater oppsøker likevel ikke de åpne kildene, antyder Nora O'Neill. De er, eller forblir, rett og slett i sine egne ekkokamre. Og dette vet forskere som arbeider på de politisk mest følsomme områdene ganske mye om. For eksempel når det gjelder klima, rovdyr, oppdrettsnæring, integrering, innvandring, islam, kjønn, likestilling, vaksiner, barnevern. Og denne lista av følsomme forskningsfelter blir stadig lengre i vår polariserte tid. Stadig lengre. Og uansett hva forskningen viser, så blir forskere på disse feltene anklaget for å være aktivister for en side. Og det skjer hver dag. Men jeg tror at poenget til O'Neill om accountability og transparency viser hvor viktig det er å diskutere åpent og ærlig de føringer og rammevilkår og pressmekanismer som, enten vi liker det eller ikke, faktisk kan virke på forskningen fra næringsliv, fra legemiddelindustri, fra politikk.
For det finnes, må vi innrømme, tror jeg, faktorer her som gjør det mulig å forstå om en ikke aksepterer vitenskapsskepsis og enda til vitenskapsfornektelse. Og disse faktorene, hvor urimelige vi en måte synes at de trenger saklig diskusjon og imøtegåelse. Og Neil videre inne på at forskere med fordel litt oftere kanskje kunne og burde innrømme usikkerhet, si oftere at dette vet vi faktisk ikke. Det en holdning som burde kunne skape tillit hvis journalister og andre portvokter lot forskere være nyanserte da litt oftere. Jeg tror i alle fall det et resultat at forskere i vår offentlighet ofte ikke greier å lykkes i å få fram vitenskapens usikkerhet. Det at alle vitenskapelige resultater, eller det aller meste, prinsipielt foreløpige og midlertidige. Så resultatet at mange forhold omkring vitenskapelig usikkerhet ganske dårlig forstått, eller i alle fall dårlig formidlet i allmennheten. Og det utbredte klisjéaktige bildet av vitenskap i vårt høyt utdannet samfunn faktisk ennå mange steder, utrolig nok, at vitenskap en objektiv virksomhet som frambringer 100% sikre resultater. Slik det jo ikke, som vi vet, vitenskap et dypt menneskelig prosjekt preget av feilgrep og usikkerhet, men organisert på beste måte for å utradere slike feil og feilkilder. Og dette med usikkerhet tror jeg ganske mange borgere og innbyggere i et land som Norge skjønner ganske godt. Så jeg tror ofte at det forskningskommunikasjonen, forskningsjournalistikken eller forskeres evne til å formidle godt nok, som ofte kommer for kort. Folk flest klokere, tror jeg faktisk. Klokere enn avisredaktører i alle fall. Folk flest vil gjerne ha tvilen og nyansene, og ikke minst konfliktene i forskningsmiljøer, eller på forskningsfeltet. Da. Men her finnes det for øvrig et lite paradoks eller en tvetydighet, for hvis man først greier å kommunisere usikkerhet gjennom åpen diskusjon om metode og resultater, altså alt dette som vitenskapens styrker, så bidrar jo også dette potensielt til å svekke tilliten til forskningen, i alle fall i de populistiske deler av opinionen. Så det ikke lett å lufte og diskutere usikkerhet i en polariserende og forenklende tid. Et sted i samtalen stiller Neil det generelle spørsmålet, hva det viktigste forskningen kan gjøre for å vinne tillit? Og det ekstremt vanskelig, understreker hun. For de nye intermediaries mellom forskning og samfunn de gigantiske ansiktsløse tech-selskapene. Og i en slik situasjon tar tillitsbygging mye tid og mye krefter. Jeg tror selv at forskningsverdenen som en viktig del av denne langsiktige tillitsbyggingen må være veldig åpent diskuterende om at det finnes en rekke sider ved vitenskapelig praksis som skaper problemer for tida. Det finnes skjevheter i hvordan forskning blir utført og brukt, og de med mest makt og midler har best tilgang og best dekket og kan lettest bestille forskning eller rapporter. Mye av dagens forskning blir jo bestilt av ulike aktører i politikk, forvaltning og næringsliv, alt fra kortere rapporter til store forskningsprogrammer. Og vi har jo det siste tiåret hatt en del heftige debatter, ikke minst om noen av oppdragsinstituttenes noe tvilsomme praksiser når det gjelder grensene mellom fri forskning og en slags konsulentrapporter, og hva slags vilkår som skal gjelde rundt publisering av sånne. Altså bestilt forskning kan være utmerket relevant og av høy kvalitet, men det likevel viktig for tilliten å synliggjøre til enhver tid rammene og føringene og finansieringen. Nå jeg snart ferdig. Det finnes enkelte andre problemer i forskningssystemen også, mer altså interne systemproblemer. Publiseringspresse, som vi vet, som sterkere enn noen gang.
at den faglige kvalitetsvurderingen svikter for ofte i tidsskriftene, for eksempel, så er det et fenomen, et faktum, at det å finne bekreftelser gir mer prestisje enn å avkrefte. Og en stor mengde forskningsresultater på viktige felter er ikke etterprøvbare. Alt dette tror jeg også kan påvirke tilliten til forskningen i samfunnet. Og et av de viktigste temaene i samtalen med Nora O'Neill er jo at vår internettidsalder setter selve spørsmålet om tillit på prøve. Fordi det er, som Camilla også var inne på, så veldig mye mer vi ikke kan etterprøve selv personlig. Vi kan ikke etterprøve the provenance til kunnskapen. Og derfor får konspirasjonsteorier vokse, og ekokamre og algoritmer får blomstre. Og dette gjør noe med informasjonstilgangen vår. Vi vet ikke hvor mye av informasjonen kommer fra, og hvem som garanterer for den. Og som O'Neill formulerer det, redaktører og bibliotekarer er for en stor del erstattet av anonyme, mektige mellommenn i tech-gigantselskapene. Da trenger vi, for nå antyder en noe av en utvei her, da trenger vi pålitelig kunnskap spredt virkelig aktivt i samfunnet. Og Nora O'Neill nevner selv Wikipedias suksess, og minner oss om at Wikipedia er et ikke-kommersielt medium. Det er viktig. I vårt eget land kan vi nevne en annen ikke-kommersiell suksess, nemlig Store norske leksikon, der artiklene i tillegg er signert og kunnskapen faglig kvalitetssikret. Men det skjer også andre positive ting akkurat nå, for å nevne et siste poeng. Midt under koronakrisen, eller for et halvt år siden i starten av den, så viste det seg at tilliten til forskning vel knapt noen gang har vært høyere i Norge og flere andre land. En undersøkelse som Forskningsrådet la fram i mai i år viste at nær 9 av 10 nordmenn har tillit til forskning generelt. 87% av befolkningen svarte i alle fall meget stor tillit, eller ganske stor tillit. Og forskere kommer svært godt ut som yrkesutøvere sammenlignet med politikere og ikke minst journalister. Men i en lignende undersøkelse fra mars i år så viser det seg imidlertid at unntakene her er igjen noen av disse politisk følsomme områdene, kjønnsforskning, likestillingsforskning, klimaforskning og alt som har med forskning på integrering, islam og innvandring. Dette er politisk følsomme og kontroversielle temaer i en god del av folket, og på alle disse områdene har bare ca. halvparten av de spurte tillit til forskningen. Så en veldig markant forskjell. La meg så avslutte. Husk at temaet tillit er blitt en samfunnsdebatt fordi forskning jo er så uhyre viktig. Forskning er ikke for spesielt interesserte. Kunnskap er en formidabel makt i samfunnet. Bare i Norge blir det forsket for 50-60 milliarder kroner hvert år. Forskning preger livet vårt og samfunnsutviklingen, påvirker politikken og legger en del av grunnlaget for næringslivet. Men det er samfunnet som eier forskningen. Det er samfunnet som eier forskningen. Derfor må vitenskapsmiljøene ta tillitsspørsmålet så alvorlig. Takk. Takk for det, Knut Olav. Da tror jeg vi skal bare rett og slett gå videre direkte til Silje Langvatn. Tusen takk for den anledningen til å komme med noen innspill i denne diskusjonen her. Knut Olav, som har påpeket at dette her egentlig ikke er ting som jeg har forsket så mye direkte på, så det er mer som en forsker i feltet, og som med en yrkesskade som filosof med behov for å uttrykke sine egne meninger. Så som alltid så kommer Nora O'Neill med viktige poeng og innsikt her. Og som du peker på, Camilla, så er et av de poengene som hun bringer opp her, er at vi snakker veldig mye om at tillit er bra i Norge, men at det som kanskje er viktigast, er at de som vi har tillit til er tillitsverdige, eller verdige vår tillit. Og at det å investere tillit i noen som ikke har den type tillitverdighet, er risikabelt og farlig. Så det jeg tenkte å gripe fatt i her, er nettopp det å si om at
om det å si om at vitenskapen og forskningen skal put its house in order, eller feie for egen dør. Og hva det da vil si at vitenskapen, hva vitenskapen må gjøre for å være mer verdig i denne tilliten, som det tross alt har. At vi i stor grad har tillit til forskere og vitenskapen. Så veldig mange aspekt ved den mistilliten som finnes til en del av forskningen, synes å ligge langt utenfor kontrollen til vitenskapen og forskeren selv. Så spørsmålet her er, hva er det forskerfellesskapet selv kan gjøre for å få der denne her tilliten som verdig? En ting som jeg har lyst til å peke på her, som jeg mener at vi både kan og bør gjøre, det er å prøve å ta vår egen kvalitetssikring på større alvor. Den kvalitetssikringen som vi som forskere først og fremst har, er fagfellevurderinger. Men det er ganske mye forskning som viser at det er store problemer med denne kvalitetssikringen. Og å ta fagfellevurderinger mer seriøst, da mener jeg bare når en faktisk opptrer som fagfelle for tidsskrift, men også i prosessen som leder opp til publisering, for eksempel om vi leser og gir substansiell og balansert tilbakemeldinger for våre egne kollegaer, og på workshopper og på konferanser, og ikke minst etter tidsskriftspublisering. Og her er det mye å ta fatt i. I dag så er systemet lagt opp til at det i praksis ofte er mye viktigere å få publisert artikler i leiende tidsskrift enn at det bidrar med så mye nytt eller blir lest og diskutert. Men det er ikke bare forskerne selv som oppfører seg strategisk for å få inn så mange artikler som mulig og gi det størst mulig impact. Det samme er redaktørene for disse tidsskriftene. I det at de kan velge fagfelle strategisk eller overkjøre fagfellevurderinger, og at de selv er veldig ofte opptatt av impacten til sine egne journaler. Og fagfellene selv kan ofte ha egen interesse i å være harde i sin bedømming av argument som de ikke liker, og slepphente med argument som de liker. Mange av disse problemene med fagfellevurdering er selvfølgelig alltid vår der, men med målstyring og tellekantsystem og de nye finansieringsmodellene skaper flere og sterkere insentiv for den type tvilsomme forskningspraksiser, og det som også blir kalt gaming, eller forsøk på å på forskjellige måter å få en større impact av sin egen forskning. Dette med denne korrumperende effekten av målstyring for forskning i både i forskning og i profesjonsyrke er noe som Honoré O'Neill selv har vært veldig opptatt av og skrevet om og forelest om også, og også snakket om da hun var her i forbindelse med Holberg-prisen. Og for alle de som ikke er helt overbevist om at dette her er et stort problem, så vil jeg anbefale folk å se på et spesialnummer i Research Polity fra i fjor, som ser på tvilsomme forskningspraksiser, som gir en veldig god oversikt og en ganske deprimerende dokumentasjon på hvor korrumperende denne type praksis faktisk kan være. For å få bukt med den type problem, så må vi selvsagt ha en del systemiske endringer. Altså, det er ikke bare opp til hva vi forskere selv gjør. Men jeg tror også at vi som forskere er nødt til å dyrke frem et etos der vi teker fagfellevurdering mer alvorlig. For slurv og feil i forskning er selvfølgelig også noe som underminerer tillit til forskningen, og som gir skeptikerne, for eksempel til klimaforskning, vatten på møller, slik som vi så med IPCC-rapporten i 2010. Og kanskje vi også bør prøve å tenke nytt om fagfellevurdering. I etterkant av ClimateGate i 2010 så gjorde den nederlandske regjeringen flere grep for å prøve å kvalitetssikre deres bidrag til den neste IPCC-rapporten. Og et av de nye grepene de tok var å bruke et slags crowdsourcing-prosjekt der de brukte frivillige PhD-studenter fra hele verden for å gå gjennom de nederlandske bidragene. Noe som avdekket svært mange feil og mangler som ekspertene som først hadde sett på disse rapportene hadde oversett. Så grundig og bred fagfellevurdering er viktig for tillit til forskning, men dette her klarer selvfølgelig ikke å adressere mistillit til klimaforskning alene. En annen ting som vi som forskere kan og bør gjøre,
når vår egen forskning blir møtt med mistillit, er å prøve bedre å forstå hvorfor. Hvorfor den blir møtt med mistillit. Eller prøve å forstå sin egen forskning bedre i et sosialt og politisk perspektiv. Som O'Neill peker på, så er ikke tilliten til forskning jevnt fordelt. Det er noen saksområder som peker seg veldig tydelig ut. Og da først og fremst forskning på miljø, klima og energi. Men også genteknologi, kunstig intelligens og sosialvitenskapene generelt, og spesielt forskning på innvandring, rasisme og diskriminering. Det er mange studier i kognitiv psykologi og politisk psykologi som viser at alle, inkludert forskerne selv, og både der på høyre og venstre sida, har en tendens til å være mer skeptiske til forskningsfunn som går mot ens egne overbevisninger og grunnsyn. Og at vi er mer tilbøyelige til å søke bekreftende bevis for det synet som vi selv har. Mesteparten av forskning er noe som vi enten forholder oss til nøytralt, eller som vi ser som praktisk nyttig for livet våre og det samfunnet som vi bor i. Men en del nye teknologi og forskning blir med rette eller urette sett på som en trussel mot interessen og verdiene. Og jo mer akutt en ser på denne trusselen mot verdensbildet og verdiene og interessene sine, desto mer tilbøyelig er vi til å avvise og mistro forskningen. Forklaringen på hvorfor konservative i USA gradvis har fått mindre tillit for forskning, blir ofte sagt å være at det er en del nyere forskning, og klimaforskning spesielt, som i større grad blir sett på som en trussel for konservative sine kjerneverdier, og der ønsker for hvordan samfunnet skal være, enn det er for de liberale. Men det er ikke slik at konservative i USA alltid har vært mer skeptiske til forskning. Hvis den går tilbake til 60-tallet, så ser den faktisk at de konservative var den politiske grupperingen som hadde størst tillit til forskning. Klimaforskningen selv har etter hvert begynt å ta slike funn inn over seg, og tilpasse forskningsformidlingen sin for å ikke skape mer mistillit. Så når O'Neill snakker om at den beste strategien er å ta lavt hengende frukter, og ikke fokusere på de største kontroversene, eller å spørre hva klimaforektere har informasjonen sin fra, så har hun kanskje faktisk lese opp denne forskningen, som synes å bekrefte det hun sier her. Jeg tror også at andre fagområder enn klimaforskning kunne ha gått av å prøve å kartlegge og forstå hvordan ulike politiske og demografiske grupperinger oppfatter forskningen der. Ikke fordi at jeg skal endre innholdet i forskningen sier lys av dette, men for å forstå mistilliten og motstanden, og i alle fall unngå å prøve å unngå å kommunisere forskningen på en måte som forsterker trusselbildet og skepsisen unødvendig. Aller siste punktet som jeg vil spille inn i debatten her er behovet for at vi som forskere tenker gjennom hva rolle vi inntar i forskningen vår. Spesielt når vi forsker på politisk kontroversielle tema, eller når forskningen vår har potensialet til å bidra til politikkutforming. Og her er jeg kanskje mer usikker på om O'Neill ville fulgt meg i argumentasjonen. I boka The Honest Broker så har Roger Pilke junior en inndeling forskjellige roller som forskere kan ha til politikk og politikkoppforming, som jeg synes gir et godt utgangspunkt for en diskusjon. Han sier at en rolle vi kan ta er å være en ren forsker eller en ren vitenskapsmann eller dame som legger frem datasett og fakta og ikke forholder seg i det hele tatt i politiske beslutninger og det politiske diskusjonen på saksfeltet en jobber med. Altså tanken om at det må være en klar arbeidsdeling. Noen produserer og kommuniserer kunnskapen, og noen andre skal endre den. En annen rolle en kan innta det er å være en ren rådgiver. Altså da er du i interaksjon med for eksempel myndigheter eller andre og gir råd når du blir etterspurt, men du går ikke inn i det politiske, og du er ikke normativ og teker ikke politiske stilling. En annen rolle er å være en slags politisk aktivist, der ikke man bare forholder seg til det politiske feltet, men også argumenterer for det politiske alternativ som man mener er best på basis av sin forskning og generelle kompetanse. Men den siste rolle som Kilke selv vektlegger, er det å være en ærlig megler mellom ulike alternativ for politikkutforming. En sånn megler er en forsker som har sett seg inn i å forholde seg til ulike alternativ for politikkutforming, og gir relevant informasjon og forklarer hva politikkalternativ som ikke er kompatibel med sin egen forskning og andres forskning, men som overlater selve beslutningen til de politiske beslutningstagerne.
Og Kilke mener at det å innta en sånn rolle fungerer best når forskeren selv er del av en gruppe av eksperter som jobber sammen, og helst med ulike metoder og fagbakgrunner. Det er lett å tenke at vitenskap og forskning vil få større tillit og være mer verdige til tillit dersom skillet mellom vitenskap og politikk eller vitenskap og verdier er veldig klart og tydelig. Og at vi som forskere holder oss til det skillet og kommuniserer det skillet veldig tydelig. Altså at en er en ren forsker eller en ren rådgiver, og for enhver pris unngår å være aktivist eller en megler. Men det er flere problemer med dette her. For det første er at også slike forskere som prøver å ha et veldig klart skille, vil bli avfeid når de, med mistenkelighet når de jobber innenfor et fag eller et saksområde som er politisk kontroversielt. Og da av og til kan bli mistenkt for å være en slags skjult aktivist, der en setter objektiviteten til vitenskapen foran seg og skjuler seg bak dette. Det andre er at forskning da kanskje også lettere vil bli misbrukt eller bli tatt i inntekt for politisk interesse når forskeren ikke er bevisst på eller bryr seg om hvordan forskningen blir brukt og blir brukt politisk. Og det tredje er at den rene forskeren selv faktisk kan drive skjult aktivisme bak en fasade av vitenskap og objektivitet. Jeg tror at et demokrati har behov for alle disse to typene forskere, og kanskje flere som har kompetansen og inntekker roller som en ærlig megler enn det vi har i dag. Men for at dette her skal bidra til tillit, så må en være bevisst på og tydelig på hva rolle vi har, og unngå å blande deg. Og det er også klart hvor mye aktivismen kan ha, for eksempel på universitetet, eller i alle fall sørge for at et senter eller et institutt ikke bare består av aktivister, eller, og kanskje heller ikke bare av rene forskere. Så det var de punktene som jeg tenkte kanskje kunne være et innspill i debatten. Tusen takk for det, Silje. Da synes jeg vi fikk to veldig fine kommentarer som også var ganske forskjellige i beste forstand av ordet, for dere tok opp nokså forskjellige sider ved intervjuet og fikk avspeilet da potensial og bredden i de tankene som O'Neill har. Mens dere tenker på om noen av dere har lyst til å si noe, så skal jeg bare komme med et par utfordringer til Åmås og Langvatn selv. Jeg tenker på det, Knut Olav, at det er mye fornuftig i å si at forskere og forskersamfunnet må være mer ærlig og åpen om vitenskapelig usikkerhet. Men som du selv for så vidt var inne på, men jeg vil trykke kanskje enda mer på, så er jo noe av problemet at det er for så vidt ikke et problem at folk skjønner at det er usikkert. Det ville jo vært veldig uærlig av oss, holdt jeg på å si, hvis ikke vi innrømmet at vitenskapelige funn er basert på en hel mengde antakelser, og datainnsamling og mulighetene for feil er store. Men problemet er slutningen fra det som man da dessverre veldig ofte ser, til at fordi det er usikkerhet i vitenskap, så kan hvilken som helst mening være like god som en vitenskapelig basert mening. Og for å kunne skille mellom den typen usikkerhet som selv den aller beste og mest ideelt presise, la oss si naturvitenskapelig forskning, er beheftet ved, og det at vitenskapen derfor bare inntar en meningsposisjon, så kreves det jo en ganske stor grad av beklager uttrykket, oppdragelse, altså vitenskapsteoretisk kunnskap. Det er en veldig tung prosess det der. Så jeg vet ikke om du har lyst til å kommentere det. Og så har jeg en til Silje også, før jeg muter meg selv her, så det ikke blir så mye ekko i systemet. Og det var egentlig et spørsmål av veldig annet art. Silje, du snakket om betydningen av at man var kritisk til selve denne kollegiale rollen som faggransker i vid forstand. Og du var
ganske skeptisk til hvordan tidsskriftene blir drevet og hva som driverne bak å komme på toppen der. Og jeg var litt overrasket i dette intervjuet å se at O'Neill virket nesten litt naiv med hensyn til tiltroen på at alle vet jo hva som de beste tidsskriftene. Og at det skulle være en kur mot vitenskapsskepsisme. Og at hun virket jo da indirekte, i hvert fall, selv om dette ikke ble nevnt, til å være ganske kritisk, for eksempel til Plan S, da. Ok, så det var et spørsmål av helt annen type til deg, om du tenker at det var noen form for uenighet mellom deg og O'Neill på det punktet der. Så nå muter jeg meg selv her. Ja, jeg kan jo prøve å svare litt først. Jeg tror kanskje det andre som følger arrangementet her, som kan si mer kvalifiserte ting om hvordan arbeidet med usikkerhet. Det vel liten tvil om at vi, altså Norge har jo en unikt åpen offentlighet, demokratisk og inkluderende. Det krever ikke så mye å få del i den, og det er både på godt og vondt. Det fører nok til at terskelen ofte blir lagt litt lavt, slik at forskningsjournalistikken som vi vet bærer mye det underlige pingpong-preget som tar for seg bare mer eller mindre interessante enkeltresultater et av gangen, slik at offentligheten får et veldig fragmentert blikk på forskningen på et felt, selv om man måtte være svært interessert, og at mediene ikke gir forståelse av helhet og bredere sammenhenger. Så det gjør også kommunikasjon av og rundt forskningens prosesser og da usikkerhet spesielt krevende. Men jeg tror i alle fall at vi har en betydelig del av befolkningen i dette landet som ja, altså er det mellom 35% og 40% høyere utdanningsgrad vi har nå. Det er ganske mange som er i stand til å ta til seg stoff og refleksjoner og kommunikasjon om forskningsprosesser og metodiske diskusjoner. Så jeg velger å være litt optimist. Silje, da gir jeg ordet til deg. Ja, ja, det med tidsskriftene, det... Jeg vet ikke helt hva jeg skal svare. Det er... Altså, jeg er jo for så vidt enig med O'Neill i at innenfor de aller fleste fagfelt så er det jo sånn at i hvert fall etablerte forskere i feltet vet hva som teller. Men hva som teller i et felt kan jo også være ganske kontingent. I den forstand at noen personer klarer å få mye momentum rundt seg og få sterke forskere til å publisere hos seg. Og nå tenker jeg mest på samfunnsvitenskapene og humaniora. Kanskje det er annerledes dynamikker i naturvitenskapene. Men det som likevel det er sikkert er at det er ganske mye å hente på å forbedre fagfellevurderingene i alle disse tidsskriftene. Og en av de tingene som denne interessante eksperimentet i Nederland viste, var hvor viktig for kvaliteten og hva den jobben som fagfellene gjorde,
var å ha en plan for å holde dem motiverte og engasjerte og følge opp. Og altså, jeg har også publisert i veldig gode tidsskrift inne på to tidsskrift, men det er jo ingen oppfølging, det er jo veldig lite retningslinjer, det er veldig lite input du får i den prosessen med å være fagfelle. Du kan egentlig, og jeg har også vært review for mange sånne tidsskrift, du kan jo egentlig skrive akkurat hva du vil. Og hvis du skriver noe tull, så er det sikkert det blir brukt igjen, men det er likevel ganske svake prosesser og sikkerhetsmekanikker rundt en del av disse tingene. Og en del av det jeg fant i det eksempelet i Nederland var at ved å ha en plan der de kontakter deg ved jevne, altså reviewers ved jevne mellomrum, ga deg noen retningslinjer på hva de ønsket, så fikk de mye bedre reviews. Og mye bedre tilbakemeldinger, balanserte tilbakemeldinger. Og jeg er nok redd for at med plan S så kan det bli verre enn det, den tilstand som vi har i dag. Så ja, nei, det er vanskelig. Det er en veldig, veldig vanskelig debatt på, om disse tidsskriftene på mange nivåer. Men hvis jeg kunne si en liten ting til det som det spørsmålet du hadde til Knut Olav. Altså dette her med vitenskapelig oppdragelse. Jeg tror også at det er veldig vanskelig å kommunisere til det brede publikum hva den vitenskapelige standarden består av. Fordi det er også veldig vanskelig å kommunisere det til PhD-studenter og til andre forskere. Og det her er en av de tingene som jeg har undervist i mange år. Jeg har undervist i klassisk vitenskapsteori for PhD-studenter på matematfakultetet. Og det er ingen forbløffende mangel på refleksjon og ideer om hva disse kriteriene for vitenskapelighet egentlig består av. Jeg vil faktisk påstå at det nivået av refleksjon ikke er verre hos PhD-studentene enn det er hos en del gamle professorer. Vi hadde for eksempel et tilfelle i Bergen for en del år siden, der en studentforening hadde invitert noen fra en sånn intelligent design, jeg husker ikke om det var William Dembski eller noen av disse her ledende intelligent design-kreasjonisterne i USA som hadde blitt invitert til Universitetet i Bergen. Og da hadde studentforeningen da også kallet inn en del godt voksne professorer i biologi og fysikk, og jeg husker ikke hva fag det var, som da skulle argumentere mot denne her representanten for intelligent design. Og det gikk jo helt forferdelig. Altså, disse professorene sto der og snakket varmt og hardt om at vitenskapeligheten var objektiv og sånn og sånn. Og disse her intelligent design-folkene kunne plukke det fra hverandre. De hadde lest Popper og Kohn forlengs og baklengs og kunne alle demarkasjonskriteriene og kunne plukke det fra hverandre. Så liksom den tanken om at den har liksom et klare sett med kriterier for hva som er vitenskapelighet eller ikke vitenskapelighet, det er vanskelig. Altså jeg er enig at det er vanskelig å kommunisere, men det er viktig å gjøre det. Og da er nettopp det med liksom den kritiske prosessen rundt fagfelleprosessen kanskje noe av det aller viktigste. Og toleransen for usikkerhet. Og det kommer også frem når flere opprørte vitenskapsteoretikere og folk her i Bergen som tok Fredrik Solvang i lekse etter en episode på debatten, der han hadde da pushet en av disse her covid-forskerne veldig hardt på at jo, men forskningen er jo veldig usikker. Han har gått veldig langt i å snakke om hvor usikker denne forskningen var da, og fikk liksom tilbakemelding på at nei, du må, i hvert fall du som journalist, er nødt til å vite noe om disse her, hvor usikker eller hva, og forstå noe av den vitenskapsteorien her. Og det hadde vært veldig fint hvis folk i media hadde veldig gått inn i det, men sånn som du sier, så er det faktisk ikke så veldig klare kriterier. Det er en vanskelig og lang debatt og lang diskusjon å ta. Ja, nei, det er veldig, veldig vanskelig, og som filosof selv så er jeg selvfølgelig enig i veldig mye av det du sier. Bortsett at jeg vil legge til at man kan jo være en utmerket vitenskapsmann eller kvinne, og ha de aller beste resultater og gjøre det riktig, uten at man av den grunn er veldig god til å tematisere og reflektere over prinsippene. Det hører liksom filosofien til.
Så nå det to jeg har på liste her som vil si noe. Jeg skal bare si en siste ting som litt relevant for det særlig du har snakket om, Silje, og det at på NIFU så har de en stor undersøkelse gående som finansiert av forskningsrådet som heter RQuest. Og der har man også, bare for å legge enda mer demper på gleden over de gode tidsskriftene, der har man også funnet ut at vitenskapelig uredelighet og dårlig forskning, dårlig utført forskning, ikke er noe mindre vanlig i de tidsskriftene som fagfellene selv betrakter som de beste. Og det er jo selvfølgelig nedslående. Da har jeg to som har meldt seg som vil si noe, og den første er vår ærede preses, Hans Petter Graver. Ordet er ditt. Tusen takk, og tusen takk til veldig inspirerende innlegg, og også til den inspirerende diskusjonen, så det er vel verdt å takke for den, selv om de som var med på den ikke kan høre det. Jeg synes det er selvfølgelig veldig viktig med kvalitet i alle ledd og med gjennomsiktighet og høy etisk standard og så videre. Men det synes meg likevel også å være en del, eller mange eksterne faktorer som forklarer tilliten til forskning og forskere. Det ser vi jo veldig tydelig på denne undersøkelsen til Forskningsrådet, som Knut Olav refererte til, og hvor nærmere 90 eller 9 av 10 hadde tillit til forskningen, men den redegjør også for utviklingen, og vi ser at for det første så har det steget det siste året, og det er en markant stigning i denne undersøkelsen fra mars til april, fra 80% til 90% som svarer av tillit, og det er vanskelig å tenke seg at det ikke har sammenheng med koronaen, pandemien, og den rollen som da helseforskningen og helseforskerne har inntatt i å forklare og berolige og så videre. Så det sier meg at her er det store svingninger og variasjoner som ikke først og fremst har sammenheng med forskningen og måten forskningen skjer på, men som skyldes helt andre ting. Og det ser vi jo også når vi går inn og ser på de forskjellige områdene, forskjellige disiplinene som både Silje og Knut Olav var inne på. Og det er jo kanskje særlig der hvor enten forhold er veldig politisk kontroversielle, som ble nevnt, som immigrasjon, kjønnsforskning, til dels klimaforskning og så videre, der er tilliten mye lavere. Og så er tilliten mye lavere der hvor forskningen utfordrer mektige interesser som arbeider mot forskningen, altså tobaksforskningen er jo det klassiske eksempel på det, for der ble det jo avslørt så tydelig gjennom disse rettssakene hvordan industrien systematisk arbeidet for å undergrave tilliten til forskningsresultater og klima. Forskningen er vel et annet eksempel, hvor vi i USA i hvert fall ser at sterke næringsinteresser ganske systematisk kjøper opp institutter og kjøper opp navn for å undergrave tilliten til forskningen. Og det som slår meg da er at kanskje vi diskuterer dette på en feil måte, altså vi diskuterer tillit til forskningen som et generelt problem, som i hvert fall hos oss kanskje ikke er et generelt problem når tilliten tross alt er så høy som den er, selv om den svinger. Men at det er mye mer et problem som forholder seg til disse kontroversielle områdene. Men der er det jo også for så vidt veldig mye riktig at man ikke bør ha for mye tillit, for det finnes jo politisk engasjerte forskere som blander forskning og politikk på disse områdene, selv om på langt nær alle gjør det, så gjør jo noen det. Det er jo en kjensgjerning. Og det finnes forskere som da er betalt av industrien for å undergrave annen forskning, der hvor forskningen undergraver, eller forskningen utfordrer sterke interesser, altså et område som har vært diskutert hos oss, uten at jeg vil gå inn i den diskusjonen og hevde noen sterke oppfatninger, det er jo forskningen på oppdrettsnæringen, som jo har vært diskutert ut fra det perspektivet.
Og da jo spørsmålet, kan politisering, kan tillit, mistillit til forskning i det hele tatt unngås? Altså, Knut Olav, han var optimist, jeg kanskje litt mer pessimist når det gjelder disse områdene, at vi rår rett og slett ikke over svingninger i tillit på disse områdene, og noe av mistilliten er sunn, andre deler av mistilliten er usunn. Ja, jeg tror du peker på noe viktig der, at at mistilliten, i hvert fall, det er en slags luksus å kunne være skeptiker, for eksempel til medisinsk forskning, inntil man står i en pandemi. Da er det ikke noe man lenger synes er så morsomt. Det blir kanskje en mer sånn, en liten morsom øvelse, inntil du faktisk trenger resultatene. Men at det samme er ikke tilfelle på forskningsområder, som er, det er mye mer uklart hva som er fakta, for eksempel. Noen vil jo til og med hevde at det nærmest ikke finnes noe fakta innenfor en del av disse områdene, at alt er konstruert på et eller annet vis. Så det blir jo ekstra, ekstra problematisk, selvfølgelig. Da gir jeg ordet til snart påtroppende generalsekretær Gunn Birkelund. Ja. Nei, jeg har lyst til å gripe tak. Jeg synes også dette er en veldig interessant diskusjon, og det er en vanskelig diskusjon, og som det også har vært påpekt av kommentatorene her, det er litt sprikende både intervjuet med Onora, og også litt sånn vanskelig å vite hvor man skal gå inn i debatten, for det er veldig mye å ta tak i, og Plan S har jo vært oppe, og det er jo veldig forskjellig praksis rundt omkring når det gjelder dette med reviewerordningene også. Altså en del, hvis det finnes noe matnattfolk blant oss, så tror jeg at i hvert fall innenfor en del fag så er det mer vanlig at man har helt åpen reviewerprosess, ikke sant? Hvor du unngår en del av de tingene som Silje tar opp som er et problem, at vi kan ha reviewer og så kjøre sin egen agenda. Og hvor ingen andre vil vite om det, ikke sant? Men så jeg tenker at den forskningen som formidles ut, og det var vel det jeg hadde tenkt å gripe tak i, altså formidlingen av forskningen, der møter vi en skepsis som er egentlig ganske sunn, tror jeg. Og som også har vært tatt opp noe av Hans Petter, at det finnes jo en del forskere hvor det er en sammenblanding av politiske ståsted og egen forskning. Og jeg tror det er helt all right at folk flest har en viss sunn skepsis til en del av den forskningen som de blir for vite om. Det som også er et problem, og så knytter an til den diskusjonen om Plan S og Open Science, er at det er fryktelig vanskelig å publisere nullfunn. Og hvis vi ønsker å formidle at forskning er usikker, og at det er ikke nødvendigvis enkle fasitsvar vi kommer med, så burde det være mye enklere å publisere nullfunn. Og det er en av de tingene med Open Science som jeg tror er veldig positivt, at hvis man preregistrerer et forskningsprosjekt, eller et paper, så er det større sjanse for å kunne få publisert det, uavhengig av om man fant noe eller ikke. Så det er i hvert fall en positiv ting med Open Science, selv om jeg er også blant skeptikerne til Plan S, må jeg si da. Men jeg altså tenkte jeg skulle bare veldig kort fortelle om min egen erfaring, for jeg har jobbet jo med innvandring, og det er et tema som er problematisk og politisk vanskelig, og det er ikke alltid enkelt å formidle forskningsfunn på en god måte, men det som har vært min strategi der, det har vært å prøve oss å gå ut og si at her kan vi tenke oss at det er forskjellige funn, ikke sant? Man kan tenke seg at man finner A, og så kan man tenke seg at man finner ikke A. Og hvis du får formidlet det, så vil, i hvert fall i min erfaring, de du snakker med, ofte studenter selvfølgelig da, de vil ha lettere for å følge med når du prøver å fortelle hvordan forskningen har vært utført. Og så vil de være mer interessert i hva var det du faktisk fant. Og da vil de kanskje også se at det kan tenkes andre utfall av forskningen her, og det er også en måte å formidle usikkerhet rundt forskningen vår. At vi sier at det er ikke helt klart hvis du tenker på hva folk flest tror om ganske mange fenomener som vi samfunnsforskere jobber med,
så vil de ofte, folkevisdommen er ofte dobbel. At man sier for eksempel krakesøker make, men så sier man at motsetninger tiltrekker hverandre. Ikke sant? Og det kan være, brukes i mange forskjellige sammenhenger. Det finnes masse sånne ordtak som egentlig kolliderer med hverandre, og hvor vi som forskere, nesten uansett hva vi finner, så vil folk kunne si om dette visste vi jo fra før. Og da vil et triks i hvert fall se jeg har benyttet av det, og si ok, kjør ut først, hva forventer vi å finne om dette temaet her? Og da vil du få begge disse forventningene opp samtidig, og så kan du gå derfra til å snakke mer om hva du egentlig har gjort, og da kommer du jo frem til et svar som selvfølgelig også er beheftet med usikkerhet, men i hvert fall så var det der man kom med de dataene og det paperet da. Så det er en måte i hvert fall å prøve å være åpen på usikkerhet. Takk, Gunn. Jeg synes det var et veldig godt innspill, og jeg må si jeg hadde litt mer sjansen for det, hvis jeg kan tillate meg å avslutte med en liten kritisk kommentar til min filosofisøster O'Neill. Jeg var ikke så veldig begeistret for den ideen om at du skulle selge inn vindkraft og elektriske biler ved å appellere til at det ble billigere for folk. Det hørtes ut som en litt sånn overtalelseskunst som ikke ville bidra til at de fikk noe mer forståelse for hvorfor de skulle tro på sannhetsgehalten av påstander. Men det du sier der med hvordan folkekunnskapen ofte er nedfelt i sånne både og hypoteser, og som gjør at den alltid passer. Og måten man kunne vise at vitenskapen tross alt må ta stilling, da, selv om den av og til kan komme til ende på den gale konklusjonen. Det synes jeg var en veldig snedig måte å gjøre det på, som ikke gikk veien om noe litt mer i lomsk. Da har ikke jeg flere som har bedt om ordet, men jeg vil gi anledning til Knut Olav og Silje til å si noen avsluttende ord, hvis de føler for det. Nei, han rister på hodet og er fornøyd. Og da tenker jeg at det er vi alle sammen. Vi er blitt åndelig beriket, og dessverre kan vi jo ikke nå ha en av våre vanlige hyggelige middager her i akademiet. Så vi får gå hjem hvert til vårt, og kanskje spise litt, og tenke gjennom disse dype tankene som vi har vært vitne til. Så takk for i dag, og takk til alle dere som hørte på og gjorde dette til en veldig hyggelig aften.